vi sitter en halvtime og venter oss igjen forrige fisken, og nå føler jeg meg egentlig mentalt klar for å gå og ta en tell også. Så jeg tror vi prøver på den I hvert fall. Det skal aldri si aldri, men den står så fint ut på her, bare den får vippa flua litt ut I kanten der, så... Så tar den nok, ja. Oi! Now things got serious. A big one had taken its stand on one of the most difficult spots in the entire Bumsa. Shallow, hard, and close to an impossible approach. And this was really no easy catch. Spennende, en kilosfisk som står 8 meter under. Som flyter akkurat I vannfilmen. Jeg kjente å ta den. Det kodeknekking. Ja. Det fisket. Bomsa veldig mange, mangefasettert elv, absolutt. Det jo helt utrolig å finne så mange fine plasser I en elv. Sjekk hva det som har vært da. Det en fin morgendag. Andre kastet, 2 fisker på hvitvinge. Skal vi se om det går på en tredje fisk på tredje kastet? Ja, det har vært morsomt. Nei, han datta. Ah. Nei, han datta ikke, da han tok på seg begge fluene mine. Men sånn det når du fisker med 0-12. Så av og til så må du ryke noe fisk, ellers så, hvis du aldri ryker fisk, så kjører du fisken alt for slappt. Så av og til så ryker du noe fisk. Despite some wind, we slowly approach some more sizable fish. Andre had spotted some nice ones quite far out, which included some deeper wading, but we sneaked out. Tenk på å bli så bra når du ser en stor fisk. Enten så har du et jævlig tragisk liv, eller så digger du å fiske. Ja, jeg digger å fiske. Hei! Det var en skikkelig heartbreaker. Og få ut at... Tusen takk for ditt bekjennskap. Takk, takk. Fin fisk som var helt uskadd. Det dårlig til å gjøre det. Vær forsiktig med den og bløyte hendene, ikke ta den på gjellen og ikke løfte den opp for mye, også. Så går dette bra, det. Ja! Yeah!